Gruppe 1, søkeområde 1, 12. Gruppe 2, område 2, 9. Gruppe 3, søkeområde 3. Gruppe 4, søkeområde 4, 1. Gruppe 5, område 5, 13. Da har vi en. Stemmer ikke det? Vi trekker ut. Jeg vil at alle sammen skal trekke over på den siden av bygget. Vi skal ha gjennomgang her, og da vil vi ha bare våres folk her foran.